Sur restsockastund nummer 14. Sera sur. Surer restsockar. Stinka verre enn sockaner av en mann som blir 14 dagar i lastene, ångande upp, ångande kjipt håser. Åndsje og i veren stinka så som en restsockar. Titus 2 fra 8. Titus 2:8. Men tala til tar luter som søma heilnæmare gudslæru. Heilnæmare gudslæru, det vil si sunnare doktrin. Ja. Og ta skriva Paulus så hva det for nekka, det kommer her. At hinner aldra av menn være edruelir. Tar gamle menn skulle være edruelir, virelier, hausamer, heilnæmer og i trygg, og i velvild, og talmøy. Hinner aldra av kvinnor loika lois, at her veri og i etfer, så som sømer heila loika. Ikkje falskir akkararar, ikkje givnar til nek voin, fra lærarar av gaun lutun, tals ikkje møgnjøtne, men i fyrir øren konon, badnon. Ange kona lærer man, ange kona lærer nekra man. Kan du fortelle det? Ja. Fra lærer av gaunlutun, at her med lærer hinner unge kvinner, sørst du? Ter eldre kvinner lærer ungar kvinner. Det er det som man ofta hører om tjabaptistun, at det her var kvinnomøter, og her lærer kvinner kvinner. Eldre kvinner kunne lære yngre kvinner, men kvinna lærer ikke mann. Det er godelig. Godelig. At her med lærer henne unge kvinner at være edrueligere, at elska ekta menn søgner, at elska bøten søgner, ja, det må kunne lærast. Eller at elska menn søgner, det gjør det slett ikke. At være høvligere, kurskar, passarar vi hus. Hatta stendur til King James, keepers at home. Trust du meg, så kan du slå det opp igjen i King James. Finn du en gamla King James? Keepers at home. Hva heter en keeper? En passare, en røkjare, en pleiare, en gætare, en passare. Am I my brother's keeper? Spurte Kain god, ta han drip i Abel. Passare. Jeg passer bøten. Jeg passer hus. At home, hva er det? Where is your mother? She's at home. Hva er mamma din? Hun er vi hus. At home merker vi hus. Så keepers at home, ta merker passarar vi hus. Ta merker åndtjanna. Så er det av tutt ratt. Av tutt King James-bibelna ratt. Høtt i blotjen. Tog jeg vi gjørst av sjálfur. Tog jeg lydde ikke av nekran annan til å gjøre det ratt enn meg sjálvan. Det kan du si hva du vil. Jeg vet ikke hvordan folk er. Jeg vet at hvis jeg gjør det, så var det ratt. Du gjør det bare. Gauar. Lydnar. Fyre sunn ektamån. Sørst du? Hette er høylen om godslæra. Hette er godslæra. I tidsarbrevet, og i Nya Testamenten der, som du vanvirer, til Guds års vanvirlig lorstenda kloddet du erst, kallar det tryggvande, gjev meg kraft. Du stinkar. Lydnar fyrir sin egnu ektamann, til å si at her skulle akta sina menn, han tar en myndløgje. Det måste ikke. Det var omkant i hørst. Jeg vet omkant i hørst det. Det er ønskaper.
god øndur. God ikke øndur. Lui god, men god sier satt. Lutnar fyre søgnun egnu ektamånen. At år gods ver ikke godspotta. Sars du, hvis kristna koner bare simpelt hen flenga som best bør til opprørskar hekser, oppumpar stinkande hekser. Ikke hauligar, ikke kuskar, ikke passar vi hus, ikke gauar, ikke lutnar for sin ektamånen, så vil Guds år spotta. Fyri at år Guds ikke skal være Guds spotta, skulle det være ordentligere. Ja. Da finner du ikke fargen ut det. Du skal 2-3 atterlig for å finne det her. Men jeg vet at hatt det retta til Guds årsida. Her er at pregvar søvanda, søvan, jeg har sett 2-3 atterlig atterretter. Kjenner du vel om henne? Vær nek sammen vi henne, og vi ikke er gommel folk, gommel pør, rito, og ikke er stande. Det var lyd til. Don't vel, for alltid vi henne. Og her lærte jeg det her, så heter det her i verset, og så en rattur mævur vær. En rattur mævur. Han satt inn i stovene, bredde seg. Konar satt i køkken og bunt og bæk av bollar. Så satt vi bare her og hukte etter John Wayne og sånt. Og så pikket jeg her på horna, så drekket man den klare til bare. Så før vi så spelkner her, satt dere her, drukk kaffe, mennene her, konar til køkken. Ja. Så stod ja. Mine beste vimmen til jeg var smadranker, da var en 30 år eldre enn jeg, vet du. Det var lengst han deier, vet du, va? Ja. Og så ser man at det er Guds år. Guds år sier. Guds år sier det her. Og så minnes man det gamle. Så er det en danse med det var godt kilo i oss. Guds frigjør i huset. Kilo i. Saume. Mæver en ratte mæver. Og konan og en ordentlig kona. Det var ikke spurning hva var herre i husen. Det skulle bare komme an på. Det var ikke opp til diskusjon en gang. Og snakket det om å skiljast annakvart år, eller 2-5 år. Det hadde ångan tog nevnta. Det skal ikke komme og si mer at han mer ikke elsker sin kone, og at hun ikke elsker han. Det skal han ikke fortelle mer. Her var sann og kærløgje. Falt jo det var ikke hva kærløgje er for noe. Snakkar om kærløyka. Det er pellebort jeg hadde ned dit. Ta var god til det. For heksa i. Det er for heksa i av tøyarandan, og de skuit av godt år. Jeg har anstygt for det, kan bare fortelle det kun. Djupt gang kan jeg anstygt for det kun. Jeg må angina sige meg nekka annet enn det som skrivas stentor. Jeg trykker hver en år i Guds bok, og den samtøyen er fotlulig til hva den er.